Ok, folkens, hjertelig velkommen til en helt ny video igjen. Jeg tilbake igjen på mitt vanlige fotballsted. Så der jeg vært tilbake igjen. Nå har jeg ikke spilt fotball på 2 uker, fordi jeg har vært i USA. Så det var ikke så mye fotballspark egentlig. Så i denne videoen tenkte jeg skulle vise noen skudd. Så får vi se om det er noe. Yes, da kjører vi på. God start, da prøver vi litt venstre beinet. Vi skal se om det går. Ja, det gikk jo kjempefint det, men vi går over til høyre igjen. Vi ser hvordan det går. Tverligger inn. Yes! Som du sikkert ser, så bruker jeg mye tid på å plassere den i lengste hjørne, eller til høyre. Det er for at jeg liker å plassere den der borte. Nå skal jeg prøve å plassere på venstre sida. Skal vi se om det går. Den var fin, eller hva? Jo, den var fin. Alright, jeg skulle hente ballen, så skjøyte jeg. Så traff jeg nedre innerslang. Ballen fløy langt ut igjen. Så det er grunn til å sette på kamera. Selvfølgelig ikke vi. Ok, da bare sier takk for at du så på denne videoen. Gjerne lik, kommenter, abonner, og så sjekker vi inn i forrige videoer. Så ja, ses neste video. Takk for at du så på.